spisbar mat går rett I søpla. Og I Norgesgruppen så har vi en ambisjon om å halvere all matsvinn innen 2025. Og en av de tingene vi har gjort å innføre en ny tilleggsmerking. Og det vil si at der det nå står best før, står det også normalt brukbart til. Og det håper jeg at dere kan hjelpe meg med å teste ut om det noen som tør å smake på denne kvargen etter at den har gått ut på best før I dag. Kan dere ta det oppdraget? Ja! Sett I gang! Nei, har du tid til et kult oppdrag? Å smake på kvarg som har gått ut på best før datoen. Smakte det likt, egentlig. Nei, klima god. Jeg har spist mye kvarg før, faktisk, og den holdt seg faktisk bra. Den smakte helt utmerket. Det ofte sånn at du lukter og ser på maten før du kaster den? Ja. Det gjør jeg alltid. Yoghurt og sånne kvarg og sånne ting, de holder mye lenger enn det som står på boksen, vet du. Tenk deg om før du kaster mat som har gått ut på best før datoen.